Siste dagen i juli, Sondre og Tobias er tilbake fra ferie. Forrige uke så var vi på befaring på Chantal. Nå jeg snekket oss ombord igjen. Sondre og Tobias må få se. Så jeg skal ut og se på båten. Den ligger i middagsmukta. Hva du gleder deg mest til med den svære båten vi skal se på nå? Ta noen nye bilder til Instagram da. Få litt lax. Det jo egentlig bare å se på båten. Jeg har jo visst om den lenge, men det første gangen jeg i Oslo, og første gangen jeg kommer ombord, så det blir spennende å se hvordan det ser ut. Har du vært i en så keg båt før? Ja, det Ta det bare opp her, og så fram i styrehuset. Nettopp. Ikke sant? På yachter så går det alle med sko. Hvorfor ikke? Det er yacht-etikette. Hva betyr etikette? Det er sånn rike folk gjør det. Neida. Greit! Jeg smalt akkurat ved brygget her. De mener det går an, går det an? Det som spennende hvis du kommer der og finner ut at... Nei, det går ikke veldig godt. Det min bota, inn igjennom der? Ja, liksom herfra, og så inn det smale du ser, og så litt forbi der igjen da. Hvor mange jobber her, på den måten her? 7. What? En steward, 3 messepiger og logarpiger, 1 maskinist. En matros og en skipper. Vi er for lite. Det er jo en gammel båt, det er jo en veteranbåt egentlig, og det er jo det han har kjøpt den for å beholde han sånn som han var før i tida, kan du si. Han er jo 54 år eller noe sånt. Så det er over 50 år er jo veteranbåten. Jeg tror han skyldte over 30 millioner på han. Denne han er jo en økonomibåt, han er beregnet for å gå over Atlanten. Så du bunkrer, kan du si, på Kanarøyene, så skal han rekke over til Karibien. Ja, han ble litt sånn som vi forutsa, kanskje. Så jeg er jo gjester ombord, så det er begrenset hva vi har gjort. Men vi får bare være på en måte, vente og se. Det er ikke noe annet å gjøre. Det er ikke det verste stedet å stå og vente, eller noe? Vi kan ikke forstyrre gjestene, det er som sånn. Det er en forholdsvis... den er vel både skrevne og utskrevne, den regelen. Kan vi si hei? Eller er det sånn der... det er sånn... Kan du si hei? Det er mange som er råd, og så er det litt flere som er villige, da. Ja, det er sant. For det er jo... det er litt sånn jentelov og... Det er litt sånn, ja. I hvert fall i Norge, så er det litt... Og særlig nordmenn. Skjult gjør det i Norge. Det er, den er enda skjønt. Den er skjønt. Men det er flere enn du tror, men du får ikke vite om det. Det er litt sånn skjult. Det er janteloven. Det der var jo en ryddig plass å ha kanon. Så litt spesielt. Ok, jeg vet ikke om det er helt greit, men oppdagelsesferd! Ja, nice. Wow. Hei, hei! Hei! Hei, du! Her er det frokost og lunsj, og den her skal vi dekke. Hei, sånn! Hei, hei! Før det filmer, og sånn skal vi dekke her. Ja. Før de går til lunsj, at vi går og steller seg, kanskje. Hva er det dere kaller det området her? Er det akterdekk? Damn! Så jeg sier fra at nå, frem, nå. Ja. Sant. Den er god. Opp i det aller helligste. Yo. Sånn at det ikke er sånn. Yes! Det er en middel og bøtt og styr. Nå, da er vi fremme på jobb. Skål! Hva er det du er når du blir borte? Nå er jeg på oppdagelsesferd.
Nej, det var mer for at du var klar over at det var smalt der borte. Ja, ja. Men du har jo ja, det med deg. Men det jo så mange idioter som legger seg i midten. I fløyt og styr. Kjør da! En god regel når du i tvil, så gjør du sånn at du ikke i tvil lenger. Du driver ikke å filme og styre, du. Nei, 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 det ikke derfor jeg i dag i det hele tatt. Det litt for, du må passe deg på alle sider rundt han. Kommer seg alt. Begynner å fylle seg opp borti. I kløfta. Du må ta fart. Ja, fløyta. Luftfløyta. Jeg gikk gjennom der sist, så bort på et hus, de satt med en benk, de hoppet en halv meter opp fra benken når vi fløyta. Men er planen å bare brøyte oss gjennom? Gå igjennom der. Jeg vet ikke, du har jo ankret mett i, så jeg vet ikke, man. Og det kjappe seg da? Jo, vi kommer oss gjennom. Jeg tror vi tar oss og bare hiver opp, og så går vi ut, og så går vi inn den veien. Vi må ikke begynne å herje midt i lunsjen der, klokka 1. Hva herje? Nei, altså, det blir når de er sett seg og er nede, da går vi opp med dronene og filmer båten. Og de er der. Men nå er de oppe, så nå venter vi til de er gått ned. Da begynner vi å hive, bare gjør klart der fremme til å hive, sant? Ok, hva er oppgaven til oss nå? Se kul ut. Gjør ikke alt med det, så det. Gjør det. Jeg skal prøve å fly i dronen da, men det er litt skummelt, ja, for det er sykt mye folk som du til delt og krasje med, og masse særbåtkaster og trang, og det blåser. Men det er jo alltid å hoppe seg forhold når vi skal gjøre et eller annet, da. As per usual. Ja. Styrer du roret? Ja. Nå er det styrbord 8. Holder du så går du ned mot mitt skips. Helt rundt, eller? Nei, bare gå litt rett fra. En ny captain. Nå til løs. Hvordan føles det å styre Norges største yacht? Det er bare en vanlig dag for jobb, da. Det er ikke noe man sier. Prøv å ikke krasje noen master. Dypt sa det egentlig båten gikk? 2,5 meter. 2,5, ja? Ja. Beleilig at det er... Tror jeg vi skal kanskje konkludere dagen da. Det var 5 timer smekk det. Men det ble jo mer ut av dagen i hvert fall. Ja, nå skal jeg snart drømme å ha visning på en båt som er 100 fot kortere, så det blir spennende. 100 fot kortere og 30 millioner billigere. Ok, da kjører vi en wrap for i dag. Så får vi komme tilbake igjen senere og fullføre jobben. Men vi fikk jo gjort ganske mye da. Hvorfor fikk vi ikke gjort alt da? Nei, men det er masse gjester ombord og litt uforberedt, så det ble litt sånn, men det visste vi. Det ble litt spontant, ja, siden båten har en charter i Oslo nå. Den ligger jo egentlig på Vestlandet. Men vi skal tilbake til Vestland og ta den når det er tomt for gjester på båten og kan filme inn og ha hele båten for oss. Men det ble jo litt rått allikevel da, når vi kunne dra
kjøre dronen gjennom middagsbukta. Så ble jo hovedmålet oppnå da. Vi fikk hatt en jævlig nice dag på, på en jævlig nice yacht. Ja, alle gutta har fått en ny profilbilder. Ja. Fylte opp Insta-story som er skryttegreier. Ja, helt enig. Ha det godt da! Ha det!